grand grei gjennomkjøring og mange gode kamper. Vi har jobbet med detaljer de siste uka, så vi får oss klar. Det er vanskelig å si da, vi er en avdeling, men ja, det er målsetning som ligger i toppen. Men mye av det jobber med at vi må bli bedre defensivt, kollektivt, og spesielt bortebane må vi begynne å plukke litt flere poeng. Ja, litt som det trønderøyset har skrevet, at vi vet å score mål. Så offensive, det er vi vel ganske god på. Skadefri siden før jul nå, så føler jeg meg klart for sesongen og gleder oss til å komme i gang. Kom igjen! Stoi! Stoi! Vei til skudd! Vei til skudd! Det er nøtta, nøtta! Det er greit! Det er greit! Lillian! Nei, nå har vi trent godt og hardt i noen måneder, og bare ventet på den den dagen her skal komme, at vi kommer i gang med seriespill, og det er jo her som er artig, det er her vi trener for, og vi har mye spillere som er i bra form, og så er det litt ekstra spenning selvfølgelig med nye avdelinger, nye lag, og selv om Tillerbyen var i avdelingen vår i fjor, så vet vi at de har fått noe nytt, og det blir spennende å se hvilke utslag det får. Så er det jo på Gullbergøyene, og vi er ikke lett å slå Heimer. Det er vel snart to år siden vi tapt en obligatorisk kamp på hjemmebane. Og det har vi tenkt å fortsette med. Først og fremst har det vært en lang preseason. Det har vært tre måneder med hard jobbing nå. Og vi gleder oss til å komme i gang og kjempe om poeng, men vi har jobbet bra og tror vi skal ha bitt bort fra oss i morgen. Nei, vi er et ungt lag da, men jeg tror at det blir en tøff divisjon. Ja. Det er mye gode lag. Mange med erfaring fra andre divisjon, men vi har jobbet hardt i vinter, og guttene har hatt fin progresjon i vinter, så jeg tror vi skal sanke mye poeng utover, så skal vi bevise trønderøvelse at vi kommer til å ha en høyere opp enn det de spår.